sitter i gangen. Hæ? Nei. Ser du sånn ut? Jeg gjør ikke det da. Nei. Gjør du? Ta deg. Hvorfor skulle jeg satt meg i gangen da? Det er helt idiotisk. Ingen som setter seg i gangen. Hallo? Take the pen and sign your name! Har du sett på? Fy faen! Hva er det for noe? Åh! Gris, gå på rommet ditt da! Ja, ja. Skal du sove her liksom? Ja, jeg gir ikke en Siri snorker selv. Jeg gir ikke å ligge skje med den. Hva er det hun heter, Karl? Siri. Sofie heter hun. Ja, men kunne ikke finne på et bud som sier noe om at du ikke skal knulle familiemedlemmer av bestekompisen? Ja, det var. Ja. Ja, det er greit. Ja. Er det noe i veien, eller? Nei, det er ingenting. Jeg ser at det er noe i veien. Psyko? Bipolar eller ADHD, eller? Ja, men du kan ikke si det. De kommer til å finne at du ljuger til slutt, kanskje? Jo, det gjør de. Ja, greit. Jeg skal si det. Jeg må finne rett tidspunkt. Ja, når er det da? Når er det da? Snart. Du vet jo hvordan Carl er, ikke sant? Er du strittlig mot noe, da? Er ikke jeg din beste venn, liksom? Men ja, du er kanskje ikke den skarpeste pæra i solsenga, men jeg skal faen meg gå og snakke med deg og spørre høyre på hva jeg sier. Jeg er jo stolt som faen, jo! Gleder! Ja. Kan du gå og sove på tiden? Hvilken bolle er det? Ja, men herregud, han sier jo bare som det er. Hadde de 10 bud vært litt mer realistiske, så kunne man levd etter det. Vil du lese noe? Historie? 1800-tall. 1800-tall fittehistorie, tenker jeg vi sier. Natta. Så godt er det. Ja, natta da. Det er jævlig farlig! Takk det. Ja, nå har jeg hittet. Det blir bra, vet du. Faen meg lov til å låne. Det er ikke så ille som du sier. Hei! Hvor er du da? Nei, det er ingen som gidder å ta med meg. Ingen gidder å ta med meg. Ingen gidder å snakke med Simon nå, det er forbannet irriterende.